Hei! Det stemmer! Vi skal være med i Melodi Grand Prix på lørdag. Så vi ligger nå her i hard trening, så det skal bli masse energi, mega bra stemning, super show! Du viser meg art fra sorte hull til fossefall. Du la meg stille. Hallo! Ja, her er vi. Låten heter I Love You Til Kjell. Det betyr jeg elsker deg. Jeg vil ha deg. Hanne Sørborg, fjelltur med han Monsen. Vi er før nå. Det her er Sirkus Elias. Melodi Grand Prix! Lørdag. I love you like I love you one more more. I love you like I love you. Se på TV på lørdag, Melodi Grand Prix. Se på TV. Så se på TV på lørdag, Melodi Grand Prix, NRK 1.